Finn Hågen Krogh ble Norgesmester, men det å vinne skirenn, det tar på. Vi har jo et veldig, veldig fint klipp som vi har grua oss litt til å vise, men i og med at vi har vunnet noe, så kan vi vise det. Endelig finner jeg sliten ifra NM. Er det et klipp du vil anbefale VGs seere å se? Nei, absolutt ikke. Jeg tror ikke folk får lyst til å gå på ski når jeg ser det klippet der, så ikke se det, ikke se det. Ja, men Finn, vi ser det likevel. Det her er et episk klipp da på det feltet her, sånn, så da Krogh er utrolig sliten. Fortsatt spent på hvis Martin har tenkt å vinne, så kan ikke han ligge der. Det går fortere nå, der ligger Finn Hågen Krogh, han orker ikke å reise seg igjen. Det er litt dramatikk rundt Finn Hågen. Han har fått hammeren, så det holder. Ja, det har brent seg inn på negativ måte i hjernebarken. Jeg får beskjed av Steinar Mjøndal om å bryte, og da slår han stavene sammen så den ene ryker. Finn i et nøtteskal. Altså, han er jo så humørløper. Så når han ser at det ikke går, så synes han så synd på seg selv. Han er kanskje den personen jeg vet om verden som synes mest synd på seg selv. Ja, han er jo en løperen som har atskillig best toppnivå og atskillig best begynnivå, i hvert fall. Men Finnmarken han gir seg jo sjelden, så dro strikken litt for langt der. Fikk du mange tilbakemeldinger den dagen på det som hadde skjedd i og med at det gikk på fjernsyn? Ja, jeg blir mobba hardt for den, ja. Det har fortere nå, der ligger Finn Hågen Krogh, han orker ikke å reise seg igjen.